Ja, jeg skal nå se på at man kan bruke GeoGebra også til å halvere vinkler. Så jeg nå først bare tar opp en mangekant her. Tegner mangekant sånn. Så vil jo mangekanten her, den vil jo, den trekanten her, den vil jo ha vinkler med bestemt størrelse. Men vi skal nå prøve å halvere de vinklene som er i den. Hvis vi går litt. Halveringslinje på vinkel. Så trykker først på A, så på B, så på C. Så er da vinkel B halvert. Og vi kan like den halvere vinkel A ved å gjøre sånn, sånn, sånn. Og vinkel C ved å gjøre sånn. Sånn, og sånn. Så halvering av vinkler er ingen sak i GeoGebra. Man bruker bare det her verktøyet her. Vi lager det sånn. Halvere vinkler.